Fra de eldste tider og langt inn i maskinalderen har ljåen vært en viktig lekk i gardsdrifta. I Håndalen har det vært en rik håndverkstradisjon. Her har det kanskje vært flere ljåsmeder enn i noe annet bygd i landet. På nordsida av dalen, fra vatten og innover til Mørebygdene, kunne det være både to og flere smeder på hvert bruk. Oskar Ytrehorn er en av de siste smedene i Håndalen som smir ljå på tradisjonell vis. Ljåsmeding var vinterarbeid. Først når vinningene var over, kunne smeden gå til smia. Arbeidsdagen begynte med oppfyring i avlen. Til kveike bruker smeden næver og så litt trekål. Med spøda grev han i varmen, og belgen syter for god trekk. Og det brenner godt, skuffer han på steinkål. Det var helst småljå, også kallet stuttorvar, de smidde i Håndalen. Jarnet kom i lange stenger. I en høvelig dimensjon til den ljåen som skal smiast. Når smeden har målt til lengda med tommestokken, legger han stonga på hoggbeiten i stedet og slær med handslegga. Av denne beten på 13,5 tomme former han til en klave som skal bli til to småljå. Jarn er så mjukt at han kan bende og banke det til uten å hete det. Inn i klaven passer han til stålet, som også kommer i stenge. Stålet må hetast og tynnast litt før han bryter av den beten som skal til. Før brukte de mye gamle file som ljåstål. De fikk brukte file sekkevis fra mekaniske verksted i Bergen og andre plasser. Det var et hardt slit å rekke det til, så de ble passelig tjukke.
Så skal jern og stål sveises ihop. For at flatene skal binde seg lettere ihop og for at det skal gneiste mindre, blir det brukt sand. Somme bruker boraks, men Oskar Ytre Horn liker best sand. Det er fin elvesand eller fjæresand han bruker. Og sveise kalles for å syde, og sanden for sydesand på gammelt håndalsmål. Det er handsledja som blir brukt nå òg. Tonja, kalt sydetong, må ha stor kjeft for å kunne gripe om klaven. Klaven blir heta at la nesten er kvitgløende. Til det briser ta nå, må ikke bli for hett heller. Da kan noe av stålet renne vekk, og det kan bli sprekke i ljåen. Til å begynne med må en slå lett, ellers kan stålet skvette vekk. Når det har storknet til, kan en banke hardere. Det er vanlig at smeden sveiser mange klaver om gongen. Han har bedd i seria. Når klaven er sveist, skal han rekkjast. Då har smeden med seg en oppslager eller rekkjar, de kallar. Ofte kunne det være en smågute, en strik på en 12-13 år. Ja, men småjente kunne være med å rekke. Smeden heller jarnet med tonga. Samstundes banker han på høgkanten av klaven. Rekkjan bruker ei større slegge som han held med begge hendene. Med pennen på slegga slår han på flatsida av klaven. Når smeden seg skolt, snur han slegga og slær litt med bana for å slette på emnet, som er borte nokså kroket under rekkjenja. Etter at det rakt emnet er delt i to like deler på hoggbeiten, skal emnet rekkes hver for seg. Smeden legger begge emnet i avlen og fyrer godt. Nå bruker han rekketonja, en tong med mindre og noe skjev kjeft, så hun skal sikre godt. Han slær skiftesvis på flatsida og høgkanten, og endene blir noe tilspisset.
så begynner han å bakke. Da bruker han bakketong og bakkehammer. Tonje er kort med liten kjeft, og hammeren har penn i begge ender. Pennen går langsettet, så endet blir bakket ut i bredda, og begynner til hvert å få skap som en jord. Under denne prosessen kommer bakken fram. Det er den høye kanten på bladet. Når emnet er halvbakka, blir kjøet krøkt. Til dette brukes min liten hammer, kjøhammer. Så blir kjøet bakket ut i bredda, og bladet blir ferdigbakket. Håndalslåen er kjennelig ved at bakken er høye og følger kjøet like til kjøpingen. Bladet er etter måten bredt, men tynt, og odden butt. Så blir kjøet heta litt i enden, og kjøpingen slegen med kjøhammeren over bana på sted. Under bakken ja, er ljåen vorte krum på undersida. For å bøte på dette, er det vanlig å kvelve nå. Smeden snur da ljåen og slår noen slag med kjøhammeren langsetter på undersida og litt på oversida. Til slutt gir han ljåen en kakk bak mot kjøet, slik at bladet blir en grann vridd i høve til kjøet. Dermed legger ljåen seg bedre til marka når den slær. Før smeden sender ljåen fra seg, stempler han inn bokstavene sine på kjøet. Litt finpussing i skruestikka avslutter smeden ja. Både bakke, egg, odd og sideflater får noen drag med fila.
så skal han herdast. Då må en bruke trekøl, en stor dunje, så ljåen blir gjennomheta. Dette er varmt, så smeden bruker nå den lange hersletonja. For å se fargen bedre, stenger en ute dagslyset ved å henge noe fram om grua. Når ljåen har farge som det gløende køla, blir han duppa i kaldt vatt. Nå er ljåen for hard. En må gløde han for å take ut noe av herja. Med et bryne skrapas smeden vekk skjelja, så han ser inn på metallet. Han dreg nå ljåen att og fram i flammen over glodungen. Etter glødinga får ljåen en slags gul farge eller massingefarge. Til slutt får ljåen et strøk med en blanding av oksanolje og hvit sprit. Dette hindrer rust, og ljåen ser finere ut. Før ljåen kan takas i bruk, må det slipast egg i han. Å slite egg i en ny ljå er et drygt arbeid, så ljåen er blitt selt uslipt for det meste. Nå er ljåen ferdig og skal bindes til orvet. Da gjelder det å stille vinkelen mellom orv og blad passelig, det vil si at den tilnærmer rett vinkel. Før brukte de roteje, helst av fjellbjørk, til ljåband. I dag bruker de ståltråd til dette. Så står det att bryne eggen. Først nå er det et ferdig redskap.